Kråseklo, hvorfor har du låst havfruen Havkatt inne i tårnet? Har du aldri hørt eventyr om kongen som var redd for mørket? Nei. Det kjenner jeg ikke til. Det handler om en konge som ikke er så grei, men som er skikkelig redd for mørket. Så han finner en havfru med en hale som lyser i mørket og låser henne inne i tårnet, så han aldri trenger å være i mørket igjen. Skjønner? Hæ? Og jeg spiller den slemme kongen. Du er god til å spille slemming, Katteklo. Jeg vet det. Alle eventyr trenger en slemming, og jeg elsker å spille dem. Har du hørt om kongen som i mørket ble redd? Det er historiens første ledd. Så hvis han ikke fanget frua og kastet henne i bua, hadde ikke noe mer skjedd. Skjønner du? Eventyr må ha en slemming. Og noe snille hånd. Skal lage masse bråk og kanskje gå ham på. Ja, jeg skal gi de snille et knep eller to. Lager kaos. Som de snille fikser. Alle lærer noe smart. Jeg er slemming. Gir eventyr en start. Ha-tja! Du har rett, Katteklo. Slemminger gjør eventyr mye mer spennende. Spesielt når de blir spilt av deg. Å, du da. Ja, så skal vi fortsette. Jeg, kong Katteklo, vil holde havfruen Havkatt i dette tårnet for alltid. Fordi jeg er redd for mørket. Beklager, kong Katteklo. Men jeg er en meget opptatt havfru. Jeg kan ikke bare sitte her hele dagen og være nattlyset ditt. Kong Katteklo, det må finnes en annen måte å løse problemet ditt på. Neppe. Jeg må ha det lyst. Og haletippen hennes lyser opp hele tårnet. Ok, kong Katteklo. Hva om det fantes en annen måte å holde tårnet ditt lyst og klart? Ville du latt havfruen Havkatt gå da? Jeg lytter. Hva med noen glitrelys? Åh, så nydelig! Så lyst! Men sjekk ut dette! Åh, så glittrende! Der ser du, kong Katteklo. Nå trenger du aldri å ha det mørkt igjen. Wow! Dere er virkelig de snille. Så, kong Katteklo fikk alt lys han hadde drømt om, og var aldri redd for mørket igjen. Og slutt! Wow! For en bra historie! Fyjo! Jeg elsker et godt eventyr, men nå som det er over, tar jeg den nøkkelen jeg, Katteklo. Du skjønner, dette hører ikke til eventyret, men jeg har nok kanskje mistet nøkkelen. Katteklo! Hvordan skal vi få oss ned fra dette tårnet nå? Dette minner meg om eventyr om Rapunzel, prinsessen som var innelåst i et tårn. Ja! Rapunzel hadde skikkelig langt hår, og hun brukte det til å klatre ned fra tårnvinduet. Vel, si hallo til Cappy Punzel! Oi! Potastisk! Det er hva jeg kaller en sveis. Hvem er klar for å skli seg en tur? Dette må jeg prøve!